lenge så liker jeg de her restriksjonene. Vi jo sosiale vesen. God dag. God dag. Det tenker jeg kjempebra. Nå gleder jeg meg virkelig til en litt mer normal hverdag, både på jobb og på fritid. Vi gleder oss utrolig mye til gjenåpning, og vi kjempeglade for denne nyheten som kom i dag. Litt mindre digital og litt mer sosial kontakt. Nå det bedre tider i vente for mange, også studentene i Trondheim. Det betyr at flere kan komme ut og finne andre mennesker, kanskje som de ikke har møtt før, kanskje finne tilbake til gamle venner og bryte den bobla de kanskje lever i dag. Litt mindre tid bak hybelens fire vegger, og mer tid med dem man aldri rakk å bli kjent med. Så dette ser vi frem til? Veldig, ser veldig frem til dette. Nesten 40 koronapressekonferanser har Erna Solberg holdt til nå. I dag var det mest gode nyheter. Mange kan se frem til mer normalitet og færre tiltak fra onsdag i neste uke. Vi ser at smittetallene stabile, at antallet sykehusinnleggelser går ned, at vaksineringen går etter planen. Regjeringen mener derfor at det forsvarlig å gå videre i gjenåpningen. Men selv om det blir flere lettelser innenlands, har de som vil inn eller ut av landet liten grunn til å glede seg. Rådet om å unngå utenlandsreiser forlenges. Bruken av karantenehotell strammes inn, og koronasertifikatene fortsatt et stykke unna. Så vil vi jo da få et vaksine- eller et koronasertifikat etter hvert, som også EU har blitt enige om, som vil gjøre det mulig for folk som har